Er det du som har puttet det? Ja, vi bruker det på orienteringstrening. Orienteringstrening, gidder du det? Nei, først av alt så er det gøy. Du får både en utfordring fysisk og mentalt, og så får du være masse med vennene dine. Vil dere være med? Det er gøy. Ok, da må du vise oss. Ja, jeg kan vise deg. Dette er et kart. Vi bruker kartet for å finne poster. Postene er markert med sirkel, og startplassen er en trekant. Kartet er oppbygget av ulike detaljer. Dette er en vei. Hvit betyr skog, og gult betyr åpent område. Ok, vi kan prøve å finne poster sammen. Kult! Jeg kan hente noen kart, jeg. Jobba i dag, dere. Neste trening er fra samme sted. Jeg håper alle vil komme da også. Og forresten, husk å gi beskjed hvis dere vil være med på klubbturen. Så gøy at dere ble med i dag. Takk, det var gøy. Hvis dere vil øve noe mer før neste trening, så skal dere få de turorienteringskartene her. Det er nære der vi bor. Vi kan ta med familien og lære dem om kart. Jeg er der til å lese kart. Jeg tenkte at vi skulle gå på tur i helgen. Vi kan finne poster i skogen. Thank you.